gym. I denne serien skal 10 kjente personer gjennom 8 ikoniske øvelser konkurrere om å få karakteren 6. Velkommen til siste gymtime før finalen. Dette er da en mulighet til å få oppsnittet litt grann for å være topp 3. Er dere klar? Yeah. I dag så skal vi ha kanonball. Ja! Det er bra. Gjengen! Gjengen! Mitt eneste minne med kanonball på ungdomsskolen var at jeg ble kastet ball på hele tiden. Ofte utenfor når spillet var ferdig også, så måtte jeg bære igjen og bli kastet ekstra ball på. Da. Jeg har spilt kanonball før, men det er veldig mange år siden. Jeg tror det er den eneste sporten som jeg faktisk har deltatt i frivillig i et friminutt. Men før vi begynner, før jeg deler inn lag, så må vi nødt å snakke om Karsten. Og Karsten, du har fra starten av slitt med skader. Jeg har jævlig vondt i røver. Jeg har skade i ankelen og i røver. Jeg tror jeg har brukt en del, tror jeg. Jeg må på legevakt etterpå, tror jeg. Du får dessverre ikke spille kanonball. Nei. Jeg synes det er ganske tull at jeg blir tatt ut. Jeg kan gjøre dette. Jeg kan, liksom, jeg kan ikke bruke fars fremsida av venstrefoten, men jeg kan bruke hel. Du kan tenke sånn da, som lagspiller, så er jo det greit når man er såpass skadet å gi plass til en ny spiller. Til å erstatte Karsten, så har vi hentet inn tidenes kanonballspiller, Martha Leivestad. Ja, jeg er jo ikke fornøyd med at noen skal ta over, men hvis det er noen som skal ta over, så er det min kjære Martha. Ah, Karsten! Ja, nettopp. Martha er kanskje mitt favorittmenneske i hele verden. Så hun ga meg masse positiv energi. Tar Martha over karakterene til Karsten, eller hvordan blir det? Ja, det gjør hun. Og hun hopper rett inn i finalen, ja. Jeg får se. Kan ikke du bare kaste ball? Jeg skal bare se hvor hardt du kaster. Trus, få med deg dette. Wow. Right back. Wow. Hæ? Det er ikke noe verste slegga jeg har. Passa seg! Passa seg! Jeg er heftig stolt av deg. Ikke bare kan du kaste, men du syker folk ut mentalt. Ja, det er da jeg følte jeg gjorde. Jeg er klar for meg. Da tar vi lagene. Med Vester, Thomas, Bahare, Fetisje, Henrik. Fy faen, jeg håper ikke det. Jeg havner på det laget. Så tenkte jeg, shit, jeg håper ikke jeg havner der. Jeg håper ikke. Og Arman. Arman, faen. Jeg føler at det er relativt jevne lag. Det er ikke noe som, det er ikke noe urettferdig inndeling. Ikke fornøyd med laget mitt i det hele tatt. Forferdelig lag. Vi ses i finalen. Lag nummer to. Truls, Malene, Annika, Erlend og Martha. Det er faen meg bra. Det er bra lag. Det er bra lag. Ja. Det er rent bra lag. Gå og gå nå, folkens. Hvert lag har 4 spillere på banen og 1 konge. Blir du truffet, er du ute. Men du kan skyte deg fri igjen. Når alle spillerne på laget er tatt, må kongen inn på banen. Dersom kongen blir truffet 3 ganger, taper laget og kampen er over. Nå gjenstår det bare én ting. Det er at hvert lag velger seg en konge. Har dere bestemt dere? Ja. Vi har bestemt oss. Hvem er konge? Annika. Det var Erlend sin idé at jeg skulle være konge. Fordi han mente det var taktisk smart, fordi at jeg er liten og smidig, og jeg kan også kaste ball. En sånn ting hvor, hvor det å ha en taktikk faktisk virkelig gir resultater, så er det kanonball. Ok, oransje lag. Hvem er konge? Er det bra å være konge? Nei, det er deres taktikk. Ok. Fetisje. Fetisje kan kaste langt. Ja. Fetisje blir dronning. Det å bli valgt som konge vet jeg ikke om er så bra. Men jeg tenker at jeg får slappe av litt da, nå. Og det synes jeg er litt digg, for jeg er jo ikke kondis, er ikke en styrke hos meg. Men jeg, helt ærlig, sånn, jeg skjønner ikke reglene, liksom. Jeg vet at vi skal kaste ballen på hverandre, og at man skal unngå å bli truffet, men mer enn det. Jeg er bare sånn, ja, ok, jeg bare er med. Men du skal begynne der da, Fetisje. Ja. Der skal du stå, helt til de andre er skutt. Åh, snork. Ingen av mine lagkammerater visste hva kanonball var.
De husket ikke regler, husket ingenting. Så jeg var den som husket mest, og jeg måtte inn der og bare forklare. Hvis du får ballen, og du har en ved siden av deg, men hvis du har clear shot, så dreper du den personen. Hvis du ikke har clear shot, så gir du til en av oss. Og det å overføre den lille kunnskapen jeg kan i praksis, bare på noen få minutter, det viser seg å være vanskelig. Klare? Ja. Jeg blåser ikke fløyten jeg kaster. Det er mitt startsignal. Oi! Nei, det var sorry, Jan. Bra, kom igjen! Det er så dårlig! Bra! Bra, Trix! Åh! Åh, shit! Jeg synes spilleren er død, jeg! Bra! Jeg er jo egentlig ikke så keen på å havne i finalen, fordi jeg har lyst til å se den. Men når det ble kanonball, så tenkte jeg, dæven, det er jo veldig moro, da. Men jeg trenger ikke å kaste, så jeg kastet ikke på noen den eneste gang, jeg. Men det endte opp med var at jeg virket som en sånn ekstremt sympatisk lagspiller plutselig. Jeg ser hva Erlend holder på med, og han er jo utspekulert. Men samtidig så er jo han lur, og han er en taktiker. Nå er det 3 stykker der nede! Pusher vi deg! En ting jeg tenkte var viktig var å prøve å unngå at de kastet kjapt frem og tilbake. Så jeg stilte opp på gang og imellom sine sider. Og den måten på å la tid til å flotte seg til imellom sine forårer, så må du passe på at jeg ikke tar pol. Jeg var faktisk ikke helt sikker på hva vi hadde som taktikk før vi gikk inn her. Jeg følte ikke så nøye med. At vi kaster bare frem og tilbake flere ganger, så de ikke skjønner når det kommer til å skyte. Og så sliter de ut. Men kanonball er egentlig veldig enkelt. Bare ha oversikt over hvor den kula kommer til å lande om et par sekunder. Her! Skyt! Å, kom igjen! Hva skjer nå? Hvordan kan dette skje? Det er jo ikke sånn at jeg er avhengig av 5 eller 6 for å gjøre det bra sånn, i snitt. Jeg tror flere ble litt overrasket over at jeg ikke var så dårlig i dette. Men jeg har jo spilt håndball i flere år. Men det vet jo ikke alle. Selv om jeg ikke er veldig god i håndball heller. Da. Men jeg har på en måte, jeg kan kaste en ball. Annika! Du har spilt håndball i noen år. Ja, det ser man. Shit! Bra, Truls! Jeg synes vi var et sterkt lag. Ja, og så er det Truls, så da går det som regel greit, da. Kjempebra! Gå rett bakken! Veldig frustrerende at han er så hard to get. Hard to get funker alltid på meg. Truls har som faen, og jeg bare... Ja, det er enkelt sånn sett. Er der. I hate that I love him, I love that I hate him, på en måte. Kom igjen, Sisha! Vent! Over! Der, sånn, ja. Nei! Opp med tempo, Orange, hvis dere skal presse dem litt. Det er så dårlig! Bra! Bra, Truls! Jeg klarer ikke å holde ballen, du. Kom igjen! Ja! Den er din, den er din! Drylt ut Henrik Flanse. Ja, så du da! Jeg er så heftig solgt av deg, Martha. Du bare traff og traff og traff. Og kom igjen! Dette er så intenst! I love it! Det gikk jo veldig kort tid før den første ble truffet. Og så sånn 2 sekunder etterpå så ble jeg enda en truffet. Så ble jeg aldri truffet. I love it! Ja da! Altså, det var helt total kollaps i den kampen. Jeg ble faktisk oppriktig overrasket over hvor dårlig de var. Den prestasjonen vi gjorde ute på den banen der, er noe av det verste jeg har sett i mitt liv, liksom. Her! Kom igjen! Ja! Nå er jeg ferdig. Kom her, Fetisha! Kom her! Du hadde dritgod! Ja, så nå ryker jo den planen min med at jeg skulle få slappe av på sidelinja. Kom her, Fetisha! Er det jeg som skal redde meg? Kom her! Så nå er jeg her ute, da. Alene.
Vi er nødt til å få hverandre ut. Kom her, Fetisha! Shirley, Shirley, rask, rask, rask! Slit de ut. Gå! Slit de ut. Nei, kast selv, Henrik! Slappa. Ikke sent. Nei! Ja, det er det! Bak, bak, bak! Og... Fetisha, ta meg! Håret teller ikke. Håret! Endelig kom de nåle til nytte. Kjøtt! Få dem ut! 100%! Fram og tilbake! Herregud, Fetisha gjorde det så sykt bra. Jeg hadde ikke klart det hun gjorde. Fetisha var jo ekte vanskelig å treffe. Hun, du skulle ikke trodde at hun er en smidig dame. Gjett om hun var smidig. Så bra! Men Fetisha er bra! Ja, Fetisha! Fetisha, du er en helt! Nå må de jævlene få klart å skyte seg ut, for nå er jeg så sliten. Jeg holder på å dø. Nå! Touch! Ja, det er det! Var det touch? Bra jobb! Det lønner seg jo ikke for meg å skyte ut noen av de andre spillerne, for da får jeg masse folk på begge ender. Så jeg er litt sånn der, fy faen. Hva er Henry? Da lar vi! Ta opp, Fetisha! Husk å være opps på plutselig kan dere ta bord på hennes bad. La oss bare spille rundt den. Jeg er helt utsynlig. Gå! De gjorde jo ingenting. De var jo helt håpløse der de sto. Når jeg endelig fikk Bahare over også, så velger hun å liksom kaste ballen til Truls. Nei! Are you out of your mind? Bahare! Bahare! Og da var jeg alene igjen. Fetisha gjorde en hederlig innsats her, men det holdt bare ikke. Det ble en sakte død. Velkommen tilbake. Takk. Er dere klare for siste runde med karakterer? Ja. Vi river av plasteret. Yes. Da begynner vi med Fetisha. Fy flate. Hæ? Er det ingen som har lyst til å gi Fetisha? Nei. Vi har klappet av oss. Ja, Fetisha. Vi har ikke gjort noe annet enn å klappe. Fetisha var laget. Vi hadde jeg igjen, altså. Hun var hele laget vårt. De setter deg til å være konge. Du er litt sånn, hva er kongen? Men du gjør det, og du går i krigen for dem, og du løper, du er sliten, men du gir deg ikke. Og så har du vært misfornøyd med hver eneste karakter jeg har gitt deg. Så du kommer sikkert til å bli misfornøyd igjen. 5. Ja. Det er kjempebra. Altså, det var jo hyggelig å motta den femmeren. Men det er jo liksom, det er ikke så, det hadde vært mye mer prestisje da. Hvis ikke laget mitt var så trash. Jeg føler ikke jeg kan veive med femmeren min, så det er liksom, meh. Truls, du er jo jevn, og du er atletisk. Så har du ikke så mange treff i dag. Så du får en femmer. Ok, oi, bare en femmer. Jeg synes han var en sekser. Hæ? Han var jo laglederen, jo. Jeg har lært å kjenne Malene i løpet av denne uken her. Og hun har aldri blomstret i øynene når jeg har snakket til henne. Som hun gjør nå når hun snakker til Truls. Ja, jeg har Truls aldri hatt en samtale, faktisk. Det er jo faktisk sant. Det har vi ikke. Dette ble siste samtalen du noen gang har. Har han sagt noe? Truls? Ja. Ingenting. Ja, han sier lite. Nei, han føler mye, tror jeg. Men når jeg har deg her på tråden, må du få 4. Hvorfor? Hvorfor fikk jeg 4? Fordi teknisk så trekker jeg deg litt. Fordi? Dårlig kastet. Det er bare fordi Mia ikke vil at jeg skal være i finalen.
deg med sorry. Du, vi fire? Vi er flere på laget. Vi knuste de andre. Rolig, ta det på. Hva er det for noe? Ble det treer da? La oss ikke slåss. Malene, du... kastarmen din kan trenes opp. Det kunne jeg ha sagt i stedet for at den var dårlig. Du kan trene litt på kastarmen din, så kan du fint få en femmer, men jobb med armen din. Jeg synes Mia Hudvin kan dra til helvete, faktisk. Mm. Jeg synes du er liksom som alle andre gymlærere på ungdomsskolen. Vi favoriserer elever. Jeg fikk firer på hauke-due-greia. Du aldri har trodd i høye! Produksjonen gjorde jeg det, for jeg har sett på replayen. Vi tar en titt på det her. Truls jakta albumet min. Han ville bli truffet. Han var magnet til albumet min. Og derfor? Så tar jeg opp fra en toa til en trea. Jeg nekter. Jeg vil ha den på forrige. Nei, du får ikke. Men du får en trea nå. Ja. For jeg så også det, Truls. Du kommer i blindson. Altså, det kan ikke Henrik. Han kan ikke se bakover. Han skulle jo egentlig hatt en eller to i Hauke og Due. Han fikk vel tre eller firer fordi han ble albua ned av meg. Så viser det seg at justismord og jeg er jo da... Så viser det seg at han oppsøkte min albu. Med det så regnet han gått til finalen. Så det er komplott. Og han fikk fortsatt den treeren eller fireeren. Yes! Karsten og Martha. Jeg vil bare kjapt. Karsten, hva tenker du om erstatteren din? Jeg synes det var en veldig det var en rett erstatter. Det var jo den personen jeg ville skulle ta over for meg. Mm. Altså, jeg vet jo hva kanonkula du har i år som høyrearm. Så her. Er du fornøyd med egen innsats, Martha? Ja, fikk brukt kastarmen. Fornøyd med det. Martha og Karsten, dere får seks. Sekser-teamet. Jeg synes det er veldig gøy når Mia sier Karsten og Martha, dere får sex! Mm. Jeg synes det er morsomt, for det betyr også knulling. Ja, men du får jo ikke sex, da. Sånn. Da har vi Erlend, også en ganske jevn atlet i gymtimene. Men i dag så... Ok, nå kommer det en dårlig karakter. Jeg har allerede et motargument. Da kjører vi mot argumentet først. Ja, for du kommer sikkert til å si det at jeg aldri kastet på noen hele tatt. Jeg prøvde ikke den eneste gang. Og det blir som å si til en pilot at du er ikke god nok til å nødlande, fordi han alltid lander perfekt på rullebanen. Du får fem. Ok. Fem for ikke å ha gjort noe ting. Ok. Jeg skjønner ikke gym. Jeg må innrømme at jeg synes det var stas. Men det er det at, faen, det kan hende jeg kommer i finale da. Erlend reddet dere kanskje med taktikken sin. Sånn som lag så løftet han hele gjengen. Han tok ansvar og var en kaptein. Yes! Da må jeg gå og regne ut snittet deres. Men vi ses i morgen til utegym. Du kommer til å bli møtt av en seerstorm, og det kommer til å renne inn klager om det karakteret. Jeg elsker seerstorm! Det er det gøyeste som finnes! Altså, så ettertid så kan jeg gå tilbake og si at jeg var kanskje litt streng. Så hadde jeg visst alt dette jeg sitter nå, og hvis jeg skulle gitt én karakter for det de har prestert, så kanskje snittet ville vært annerledes. Men sånn er livet. Yes. Ha det! Her er karakteren i Kanonball. Martha sikret Karsten dagens eneste sekser, mens Truls, Erlend og Fetisha imponerer med en femmer. Thomas og Henrik lander på en treer, og resten får en firer. Men hvilke tre som er best snitt, får vi vite i neste gymtime, hvor det er duket for finale.